Hellige tre kongers kavalkaden, det er en tradisjonell spansk skikk som skjer hver eneste 5. januar. Vi hadde planlagt å se og filme det hele rett her med San Lazaro-akvadukten. Men det startet litt senere enn annonsert. Endre ble lei av å stå og vente, så han tok seg en tur ned til rundkjøringen med de tre fontenene. Så vi får se det faktisk 2 ganger det hele. Først i dagslys, og så i koselig kveldsbelysning litt senere. God fornøyelse! Yeah.
Ja, med San Lazaro-akvadukten sitter folk fremdeles og venter, står og småfryser litt. Det var ikke sol denne dagen, så noe særlig varmt kan man ikke si det var. Ja, så det jo vår slutt, ofte med rundkjøringen med de tre fontenene. Så nå må det vel snart nærme seg San Lazaro-akvadukten. Og endelig var det vår tur til å få oppleve Hellige Tre Kongers kavalkaden.
Det var en festlig kavalkade, men dessverre var regien litt, skal man si, slakk. Det var litt lange pauser. Dette ble stående en liten evighet før det kom seg av gårde. Men det var noe musikk å høre på og sånn, så det var ikke alt for gale. Skulle bare ønske det var litt varmere. Beep.
Ja, her kom der ennå en litt for lange pause. Jeg var helt sikker på at det var slutt, så jeg løftet kamera opp mot månen for å legge på sluttekstene over det bildet. Men akkurat etter at jeg hadde stapt iPhonen I lommen og var på vei til å gå, så hører jeg der vist enda mer.
Ja, der var sovebilen, så da var det i alle fall slutt. Det var en veldig festlig kavalkade. Så frem til neste år, må vi filme den også. Forhåpentligvis litt mer sol om et år, for det var nok så kjølig kveld i Merida. Men kjekt var det. If you don't have any art, you're pretty much lost.